Gode landsmøte. Nær folk og firkløveren, det er logoen vår. Og firkløveren, den regnes i hele Europa som å være et lykkebringende tegn. Et tegn på noe som fører med seg noe godt. Tenk om vi fikk være det partiet som er nær menneskene, og det partiet som de andre tenker er det som fører med seg noe godt. Det tenker jeg er et kjempeviktig bilde for både de som bor i bygdene og de som bor i byene. Og for, sånn som han siste her som var oppe, så er for meg så er byene viktige. Det er tusenvis av mennesker i byene som også trenger Senterpartiet. Og dersom Senterpartiet mener at velgerne i byene er viktige, så må også Senterpartiet sin toppledelse, akkurat sånn som Erna, det må reise rundt og holde folkefester for oss i byene. Det må være nær oss i byene, sånn som dere har vært nå i Nord-Norge og opp gjennom der. Det må komme til oss i byene, og det må være nær oss der. Og så må vi lage folkefester, men vi skal ikke bare lage folkefester, men vi må også være de som har svarene på de vanskelige spørsmålene for oss som bor i byene. For vi som bor i byene, vi er livredde med når vi ser at insektene dør og biene forsvinner og havet drukner i plast. Når forsvar og politi og beredskap bygges ned, når avlingene forsvinner, enten som følge av tørke eller flom, og når matjorda vår forsvinner, når kornlagrene bare legges ned og selges ut, da er vi i byene minst like redde som dere på bygdene. Andelen, vi er også minst like redde når vi ser at andelen av fattige unger øker, at legen blir fratatt ungene på skolen, at ungene våre testes mer og mer, og at guttene de dropper jo ut av videregående skole. Vi er så bekymret når vi ser at stadig flere mennesker blir fratatt sine unger, fordi at de passer ikke lenger inn i denne A4-arket som disse borgerlige prøver å putte alle menneskene inn i. Og vi er like fortvilet når bompengene økes og avgifter fordeles mer og mer urettferdig. Og ungene i byene de er minst like fortvilet når de påstår. Og i dag så går de i demonstrasjon over hele landet og sier at vi voksne har ødelagt fremtiden deres. Vi har ødelagt kloden og vi ikke tenkt å gjøre noe med det. Da er det kjempeviktig at vi er der. Og at vi er nær. Og at vi sier at vi skal prøve å gjøre så godt vi kan. Det er ikke sikkert vi får det til. Men vi er kjente for det i Senterpartiet. Vi er gode på hardt arbeid. Vi er gode på dugnad. Vi er gode på sunt bondeved. Og for det har vi vist i mange generasjoner. Vi er gode på dette med forvaltning. Og ja, det beklager jeg. Men så skal jeg bare si en liten setning til. Jeg tror at hvis vi klarer å formidle dette, så klarer vi også å... Da snakker vi med hjertet og med hjerne. Og det er det Trygve har gjort til oss i dag. Og begynner vi å snakke til menneskene med hjerte og hjerne, da blir vi også en folkebevegelse i byene, ikke bare på bygdene. Takk.